da tror jeg vi klare til å starte dette bokbadet. Så da ønsker jeg velkommen til Telemark Kunstsenter her i dag. Kan dere høre meg greit? Ja, det bra. Det jo litt viktig på et bokbad å kunne høre. Så ja, dette skal jo handle om Meta Norheim i dag. Og vi har vært så heldige å få med oss Grete Hall. Kurator og skribent og kunstner selv. Så hun skrev jo boka i store lag da, den som kom for 10 år siden. Kjenner Meta veldig godt, og så dette her tror jeg kan bli en veldig interessant samtale. Og jeg har vært redaktør for boka, så det min rolle her i dag. Jeg tror jeg bare vil gi deg ordet, ja, Grete. Ja, jeg setter absolutt veldig stor pris på å få lov til å snakke med Meta her foran dere i dag. Tenkte jeg skulle si 2 ord om min bakgrunn, også for å snakke med Meta. Jeg har jo arbeidet her på TKS i 8 år for Sørlandsutstillingen, tilbake i 2008-2016, så jeg kjenner jo lokalene veldig godt. Og tankene mine går litt tilbake, eller vil si det går faktisk ganske langt tilbake, fordi det vel i alle fall 30 år siden jeg så bildene dine første gang, Meta. Og da var jeg kunstkritiker i Varden, og senere ble jeg kritiker i Thea. Og da var det jeg så Metas kunst for første gang. Og etter hvert flere ganger. Det kan ha vært på Sørlandsutstillingen, Telemarksutstillingen, eller Telemarksgalleriet på Notodden. Og jeg husker veldig godt at de bildene gjorde noe med meg, fordi jeg undret meg veldig. De var helt annerledes enn alt jeg hadde sett. Jeg stusset, og jeg lurte, og jeg glemte dem ikke, og de skilte seg ut. Og de tok sin plass på veggen. Liksom, jeg noterte nesten freidig, og en av mine formuleringer fra den gangen har jeg lyst til å sitere, fordi den brukte jeg også i den boken du nevnte for 10 år siden. Sødmefylt, men ikke uten pigger og sår, fremstår de som lukkede hemmelige objekter. Lukket om sine hemmeligheter, selv når de blottlegger innhold og hjerterøtter. Og det ble jeg minnet om da jeg skulle skrive den teksten som kom for 10 år siden. 10 år er gått, og nå har vi en spennende markering, nemlig Metas vitale 90-årsdag, med en strålende retrospektiv utstilling og en flunkende ny monografi som TKS har stått for. Vi hadde en fin start på kvelden her med ung kunst, ung musikk, og jeg synes det naturlig å begynne å snakke med deg, Meta, om din bakgrunn, din barndom og din oppvekst. Jeg har lyst til å høre litt om den. Og vi vet jo at du ble født og vokste opp i Vrådal. Fjellbygda Vrådal, er det vel? Ja, da. Jeg er jo vokst opp i en middelstor eller liten gård i Vrådal. Og vokst opp uten mor for så vidt, for hun døde når jeg ble født. Men jeg hadde en fin barndom allikevel. Jeg synes jeg hadde en far og en familie som tok veldig godt vare på meg. Og så hadde jeg en onkel og en tante en onkel som malte, og en kusine som også drev med, som hadde gått på akademiet. Og det gjorde at jeg tidlig fikk lov å følge med og fikk tegnestifter, og jeg fikk lov å tegne og male litt. Men hadde du tid til det da oppi all gårdsarbeidet? For jeg skjønte at du hadde det begynte vel litt oppgaver der, hadde du ikke det? Ja, når jeg ble 14-15 år, så slutta hun som hadde vært min barnepike, eller støtte fra jeg var liten, og da måtte jeg overta gårdstellet et par år. Og det var en naturlig ting i den tida. Når jeg var født på en gård, så deltok jeg inn i det som var. Men jeg begynte nok da å ønske at jeg hadde
og lurte på hvordan jeg skulle komme ut av dette her og komme videre. Ja. Men til alt hell så hadde en eldre bror på 4 år eldre, og han gifta seg ganske tidlig. Og da kom jeg ut og kunne... Da begynte jeg på kunst- og håndverksskolen i Bergen, og så gikk jeg videre der til Oslo. Og du begynte i Bergen, ja. Jeg begynte i Bergen første året på kunst- og håndverksskolen, og så overførte jeg til Oslo. Ja. Så du lengtet ut fra det hjemlige? Og jo nok det. Jeg ville jo gjerne... Det var litt ønske om å få en kunstutdannelse. Så du, siden du hadde det i familien, så visste du litt mer om ja, man kunne utdanne seg som kunstner? Det var ganske naturlig at en ønsket seg ut som, å gå den veien i min familie. Var det maleri du så? Jeg lurer på om du har... Det var jo det helt stille, men så var jeg jo redd for at en ikke kunne leve av sånt, så jeg hadde jo sett at det var ikke så lett. Så jeg søkte meg inn på tekstil, og regnet med at det var lettere å leve av. Men det hadde det sikkert ikke vært så enkelt i hele. Nei, men du begynte der med tekstilen. Og det er vel sånn, kanskje, du hadde jo noen landskap og noen horisonter du kom fra, og så kommer du ut ved litt mer vidstrakte landskapene. Jeg synes noen av de første, de tidligste maleriene dine, der synes jeg man kan se litt av det tekstile tilnærmingen til komposisjonene dine, litt det vidstrakte renningen i landskapet. Stemmer det, synes du? Ja, jeg tror nok kanskje det har jo et bilde som vi kaller for bondens mønster, eller mønster i det hele tatt. Så noe spor av det tekstile er det nok der. Men du var opptatt av malere, har jeg forstått. Og ganske mye, mange av disse var jo nonfigurative. Du har nevnt Klee, Rothko, Magritte. Og du har også nevnt det nonfigurative Joan Miró, den lekne Miró. At du beundret leken i hans malerier. Ja. Kan du si litt mer om det? Nei, jeg synes jo liksom det var litt sånn fascinerende at en voksen mann kunne hele sitt liv lage malerier som var så lekne og som en barnetegning. Jeg har jo aldri vært der selv. Du har ikke sett det i virkeligheten? Jo da, men jeg har ikke vært der at jeg har prøvd å kopiere den stilen. Det har vært langt ifra min måte å jobbe på, men jeg har beundret det. Men jeg så i boken her, så er det i hvert fall ett bilde som får meg til å tenke på Miró, et av de tidlige bildene dine. Jeg husker ikke titlen akkurat nå, men det var noe der, så jeg så at du hadde tatt noe av det med deg, som inspirasjon kanskje. Og den nye boka, den peker jo på slektskap med surrealismen. Og de nevner også andre kunstnere enn det som står i den første boka, nemlig Merit Oppenheim og Salvador Dalí. Og da tenker de kanskje på den røde med i vestsofaen, og du har dette her putene og stiletthelen, og dette her som også er lekent og morsomt. Så du har jo vært innom det lekene. Ja, jeg har kanskje det. Jeg tenkte vel egentlig da på tenåringer som kanskje hadde hatt en myk og god oppvekst, og som kom i protestalderen nærmest, og tråkket i vei og protesterte på den myke, behagelige oppveksten. Ja. Litt som protest. Ja, akkurat. Den fascinasjonen for surrealismen, har du beholdt den? Altså den non-figurative? Du er jo mer figurativ selv. Nå, ja, jeg synes ikke det har noe... Jeg har i grunn ikke noen idealer som ligner på meg selv. Jeg tror nok at jeg er mer fascinert av abstrakte bilder enn den stilen som jeg selv holder på med. Ser du mye annen kunst? Er du på museer? Det blir vel ikke så veldig mye nå. Jeg er ikke så ofte på utstillinger lenger. Jeg er litt begrenset i min høye alder å reise og sånt. Du reiste jo mye etter hvert sammen med din mann og 3 barn ut i verden. Og der var det vel sikkert nye impulser som kom inn, nye landskaper, nye horisonter.
Hva gjør det med en å reise, synes du? Hva har det gjort med deg? Jeg ser det nå i bildene mine, når jeg ser det samlet, at det har gjort et visst inntrykk. Det var ikke klar over hvor mye spor det har satt egentlig før etterpå. Mm-hmm. Men jeg har alltid vært fascinert av de åpne, vennlige landskapene og horisonten. Ja. Mye videre utsyn enn fra der du kom fra. Ja, det er noe med... Og det ble et mer abstrakt landskap på en måte. Dere var i Persia, India, afrikanske land vel? Mm, mm. Så det var jo veldig annerledes. Botswana, ja. Mm. Botswana, det var nok den siste tiden som jeg fikk mest utbytte av landskapet og det afrikanske. Mm. Jeg tenker litt på det. Jeg er ikke så veldig for å snakke egentlig om kvinneperspektiv alltid i et kunstliv, fordi det er jo kunsten i seg selv, synes jeg, som er viktig å snakke om. Men samtidig så var det jo slik at du hadde tre barn, du var ute og reiste, og alt dette skal jo passe sammen, og faser i et kvinneliv kan jo også være naturlige faser i et kunstnerliv. Mm. Hadde du atelier hjemme mens du, ja, i ditt eget hjem? Jeg har i grunn alltid hatt det, ja. Ja. Mm. Vi bygde på en liten litt på huset for å få et eget arbeidsrom. Ja. Og senere når barna ble voksne, så slå vi ut vegger, og så ble det de tre små barnerommene ble til atelier. Ja, arbeidsrom. Du startet, eller symbolikken kom jo tidlig inn i dine bilder, og da tenkte jeg, har jeg notert meg poteten, kaktusen og egget, som kanskje ganske viktige, spesielt viktige symboler i dine bilder. Kan du si litt om hvordan startet med potetene? Kom veldig tidlig, og du hadde et bilde som var et fettstift på papir med flytende tusj over. Ja. Det er vel med her, ikke sant? Det er det som er nede i inne ved kjøkkenet, innerste delen der. Ja, det stemmer. Ja. Med groer. Og var det der det begynte? Ja, det var vel sånn helt spontant, for jeg fant det inne i kjøkkenskuffen, jeg følte inn, så var det så myke groende. Så jeg ble litt fascinert når jeg fikk dra den ut, og tenkte at her må jeg forevige, eller prøve å få til et bilde av. Men fascinasjonen for poteten, eller det har ikke, det var jo mange år som ikke tenkte mer på det. Så dette her har jo, det er vel 20-30 år mellom de to bildene. Ja, det er det. Mm-hmm. Så i mellomtiden så var det jo mange andre ting, liksom. Det har ligget latent, kanskje, da? At du, det har ligget litt latent, det motivet. Det kan tenkes. Du kunne komme tilbake til det. Men, og dette her er vel en del av den store utsmykningen som... Eller er det det? Som er i det fabrikklokalet i Danmark. Ja. Mm. Som produserer... Potetmel, ja. Mm. Du snakker om å finne sin plass. Og det er ganske imponerende når vi ser hvordan det lokale... Altså det er jo helt selvsagt at du skal være der. Mm. Så det er veldig flott å se det her også. Men kaktusen da? Jo, både kaktusen og egg og dette her. Det er jo dette med skallet som skjuler noe verdifullt. Og når jeg tenker på det, så her kanskje det går igjen på en måte, det der med skallet. At den skjuler på noe, og har lyst til å se hva som er inne i, og vet at det er noe verdifullt. Mm. Og egget, det er jo spiren til liv, og jeg tenker på når det er hull i et egg, så er det ødelagt. Men samtidig så er det jo et liv inni der som kakker et hull, og så kan det begynne på nytt. Det er jo en kylling inni der, det er jo et liv. Men først så må jo det ha fått en varme. Mm. Så uten den varmen som et egg må ha for å leve, så dør det. Og vi kan
Og det, så det det her med sårbarheten og det verdifulle og skallet og alt det vi hjemme skjuler oss i. Og, ja. Det litt personlig for deg der, og snakke om det? Det personlig for deg å bruke det? Det? Tar du det litt fra ditt eget liv? Det at man har, jeg vet ikke om sånn? Jeg tror jeg tar det fra ting en ser og hører omkring seg i livet som helhet. Ja. Og kaktusen, den har jo dette her med overlevelsen. Og hvis en ikke hadde et pigger, så hadde en jo kanskje så godt, for det, det er jo mange som har bruk for den, den næringen som de bærer på. Så den synes jeg har blitt et veldig symbol på overlevelse og håp. Og så blomstrer den så vakkert. Ja, så når den kommer den med, etter lange tørkeperioder, så kan den jo komme igjen med nye skudd og med nye blomster, og så er det bare en kort periode, men den, den overlever og viser seg i full styrke igjen, liksom. Det er nesten litt... Jeg får litt, litt assosiasjoner til ditt kunstnerskap, fordi du begynte jo tidlig med kaktusen, og den var veldig lukket, men jeg synes blomstringen i kaktusbildene dine har jo kommet med årene, og de er jo ganske nye, de aller mest blomstrende og frodigste er jo ganske nye bilder. Jeg har et som jeg kaller for sen blomstring. Ja, akkurat. Ja, vet du. Det har en spesiell historie, men jeg vet ikke hva jeg skal fortelle den om. Ja, får vi ikke den? Det er jo hyggelig å høre hvis du har lyst til å fortelle. Ja, det var en... Jeg hadde en gammel venninne som kom på besøk, omtrent på min alder. Hun har vært enke i noen år. Og så var det naturlig å snakke om de siste årene som vi hadde vært alene, og så spurte jeg henne om hun hadde truffet noen ny mann. Og det hadde hun. Og fortalte at det virket... Hun hadde aldri trodd at hun skulle få de følelsene igjen. Men plutselig så måtte hun innrømme at hun hadde omtrent de samme følelsene som når hun var ung og forelsket. Og da holdt jeg akkurat på med denne kaktusen. Og så sa jeg, du, dette her bildet skal jeg kalle for sen blomstring. Og så laget jeg bakgrunnen enda mer rød enn jeg egentlig hadde tenkt. Herlig. Ja, det var en fin historie. Veldig fin. Jeg får lyst til å... Du sier bakgrunnen, ja. Veldig mange av bildene dine har jo en mørk bakgrunn. Sort, faktisk. Altså, noen kunstnere bruker jo aldri sort. Noen sier det. Man skal aldri bruke sort. Og så er det noen som absolutt bruker sort. Og du bruker det helt selvfølgelig. Er det noen tanke bak, eller gjør det noe med fargene dine som du bruker ellers, eller kan du si litt om fargebruken din? Jeg hadde en periode som det var veldig mange sorte bakgrunner, men jeg tror det har noe med at jeg er opptatt av kontraster. Hvis det er noe som er veldig lyst, så kommer det mørke. For jeg mener at livet har så mange fasetter og så mange kontraster. Så det er jo ikke bare den ene siden. Og jeg merket at når jeg hadde laget et bilde som bare var en pinne, eller en veldig enkel ting, så kom det neste bilde, ble da et frodig mønster, for eksempel. Så da, det kan hende at det har med... Nei, det har vel noe med at en... vil vise de mørke sidene og de lyse sidene, og det er styrke, og det er svakhet, og sårhet, og så mange ting. Så det er både symbolikk, men også komposisjon, ja, det å velge. Og egget har jo en fullkommen form, så den er også veldig god. De første, tidligste bildene med egg, der har du dem på en stol. Det er egentlig der hvor de egentlig ikke hører hjemme, litt mer... konstruert, og så etter hvert så står de plutselig for seg selv og sprekker opp i mørket. Har du noen tanker på det, eller har du bare de fortsatt? De stolbildene, det er jo portretter av de personene som eier de stolene. Det er jo helt forskjellige
typer mennesker som, som eier de forskjellige stolene. Ja, akkurat. En, og egget er jo menneske, eller den som eier stolen på en måte. Mm. Der ligger muligheten og potensialet i, i et egg og et menneske. Vil du si at det har vært... altså du arbeider jo, du, du fortalte om atelieret ditt. Du har jo flyttet og har et nytt, kanskje mindre atelier nå, der hvor du bor nå. Ja, det er et, et litt stort soverom som har blitt arbeidsrommet mitt nå da. Har det gått... jeg vet jo at du arbeider, så du har kommet inn i en helt ny setting. Ja, jeg flyttet jo når jeg var 85 og trodde at det kom ikke til å bli noe særlig mer av det. Så jeg ga vel bort en del og, og tenkte, ja, kanskje jeg kommer til å lage et lite bilde. Men så, så kom jo lysten der igjen, så jeg har malt noen bilder siden jeg flyttet dit da. Ja, det er veldig hyggelig å høre. Det er et, et par sitater jeg fikk lyst til å ta fra den nye boka. Professor og kunsthistoriker Else Marie Bukdal, som også skrev i den forrige boka, er med med en tekst som hun skrev til den store utstillingen din i Skagen i 2022. Og hun har kalt teksten noe som jeg synes er ganske flott, nemlig kunstneriske avdekninger av skjulte sammenhenge i en kjent verden. Og det synes jeg er veldig presist, synes jeg det sier noe om din kunst. Og så sier hun noe som jeg lurer på om du kjenner deg igjen i, nemlig at billedkunsten formidler en viten og kan sitte av et nærvær som, som computeren ikke kan frembringe. Og kunsthistorien viser oss at kunst kan avdekke nye sider av naturen. Det er jo naturen du har vært opptatt av. Det er jo ikke menneskefigurer, det er ting i naturen. Men mener du at det symbolikken der, det henger så sammen, jeg synes det henger så sammen. Jeg kan jo se altså alle vekster og alt som vekster er jo symbol på liv og, og, og en plante har jo hele livets syklus fra fødsel til fra spire til til visning og død i løpet av en sesong. Så der har en liksom hele, hele livet. Så, så det er jo som veldig symboltungt med at det kan... Ja, det er jo, har jo andre, blant, ikke minst diktere, poeter. Det er en veldig naturlig ting å, ja. Å se på det, men... Og det er jo ikke noen tilfeldighet at vi er mange som tyr til poesi når vi snakker om bilder, men også om dine ting. Og i, for, i den nye boken her så har forfatterne trukket frem blant annet Henrik Wergeland og hans blomsterpoesi. Har du noe forhold til hans poesi? Har du hatt det, eller poesi i det hele tatt? Ikke veldig, ikke så mye som en skulle tro eller kunne ønske. Jeg har ikke... Nei, jeg har nok bare veldig sporadisk, eller jeg har ikke noen store diktere som jeg beundrer, eller har, jeg kan ikke si det. Og hvordan opplever du da når man kommer som skribenter, og så finner vi ting, og så jo, trekker vi dette inn? Ja, det er det fremmed for deg, eller er det utvidere det som du har tenkt? Jo, jeg blir jo litt sånn, hva skal jeg si? Litt starstøkt. Ja, du kommer i godt selskap. Der er du. Jeg tror, jeg kan jo som nesten ikke fatte at de klarer å sammenligne mine bilder med. Nei, for det, det er jo gjort et poetisk grep i den nye boka også, helt nytt, og det er Mariken Kramers tekstlige bidrag. Til monografien. Hun er også billedkunstner, og hun har kalt, kalt teksten for «Før himmelen, før jorden, før elvene og havet». Og her er det jo en helt annen tilnærming til din billedverden fra en ny generasjon. Mm. Nytt generasjonsblikk. Og det, det er jo nytt for denne her boken, så du, du får enda et lag.
Så du møter nå med hennes tekst. Fantastisk, ja. Altså. Ja. Det var jo mange som hørte henne på åpningen her. Mm, det var veldig fint. Mm. Og så er det et spørsmål som jeg har lurt på, fordi jeg, det står i boken at det vesentligste er at vi kjenner oss igjen i kunsten. Og personlig så synes jeg av og til at det er et utsagn som kan diskuteres, fordi må vi egentlig kjenne oss igjen i kunsten? Hva synes du? Eller kan kunsten være litt fremmed og gjøre noe med oss? Jeg tror det virker så på, altså det kan tolkes på veldig mange måter, det kan tas imot på så mange måter, og den som lager det får det ut bare sånn som en føler det i øyeblikket, og så kan det virke forskjellig på de forskjellige som tar imot det da. Mm. Hvis man ikke kjenner seg igjen, så kanskje man ser noe annet som man ikke visste om. Ja. Er det noe du kan tenke også? Altså det, hvis du har tenkt noe helt spesielt når du står og lager bilder, og så kommer noen andre, og så sier de at ja, men her ser jeg jo, og så får du et lite eventyr. Ja, men så får du en tilleggsdimensjon til ditt bilde. Ser du det sånn, eller blir det rart for deg? Nei, jeg synes det er riktig at det kan være åpent til forskjellige tolkninger. Mm. Et av de nyere bildene dine var det vel, som heter Håpet er lysegrønt. Mm. Det, og du har en positivitet og en optimisme med deg hele tiden, og derfor synes jeg det var en veldig fin start vi hadde i dag med de unge stemmene. Mm, ja. Det var vel veldig i din ånd, vil jeg si. Jeg er så opptatt av ungdommer. Jeg synes det er så flott at vi, jeg kan ikke miste håpet så lenge vi ser sånne flotte ungdommer. Mm. Samtidig så er det jo vanskelig å ha håp, sånn som det er nå, men jeg må jo håpe og tro at det finnes at unge, at den neste generasjon er bedre enn vår. Ja, du gjør i alle fall ditt med dine bilder for oss, så det vil jeg takke deg for. Og kanskje jeg skulle gi ordet til deg og til dere hvis det er noen spørsmål til Meta, til det vi har snakket om, eller helt andre ting. Ja, vi tar gjerne litt spørsmål, og da vil jeg gjerne at dere bruker denne mikrofonen. Så hadde du vet. Jeg sitter og ser på de røde potetene, og blir veldig begeistret for dem. Og så tenker jeg, hvordan gjør du det? Lukker du øynene og tenker en potet, eller går du på Kiwi og plukker de beste potetene før du maler dem? Jeg tror jeg har sett så mange poteter i mitt liv, at jeg har ikke hatt noen poteter fremme som modeller. Jeg vet hvordan de ser ut. Men det er jo også symbolikk i dette. Jeg tenker på folkeslag, hvordan de kan blandes og hvor forskjellige de er. Vi er jo flest små, og noen litt fullkomne, og noen med hakk og skår. Så det kan jo også hentyde på mennesket. Det er en veldig fin titel, Meta, på dette bildet her. Kan du fortelle litt om den? For det handler jo litt om det. Ja, for potetene har jo menneskenavn. Og stedsnavn, så jeg kaller det fra Ringerike, via Pink og Peik og Troll, Leila og Beate til Kongo. Ja. For det er jo, det vandrer, og det er Blå Kongo, det er vel en av de der borte der. Og det kan jo også hentyde på folkeblanding og vandring. Det er kanskje et tema som jeg savner litt da, og det er det sensuelle. Det er kanskje nesten som grenser opp til det erotiske, og kanskje rett og slett bare er ordentlig erotisk. Du har jo en del bilder, og vi ser jo ting i bildene her. Det må jo bare innrømme, i hvert fall jeg. Så de som ikke gjør det, de synes jeg er litt synd på. Men hva tenker du? Det er ganske forsiktig noen ganger, andre ganger ikke.
det er jo en del av menneskelivet, det sensuelle, og om det blir oppfattet som, så er ikke det, så er ikke, har ikke noe imot det. Det er en veldig naturlig del av livet, og hvis jeg skal tenke og skildre menneskelivet via planter og dyr, planter og vekster, så er jo det en naturlig del. Jeg synes du skildrer det på en veldig delikat og fin måte, og også dette med utenforskap, med frasortert. Frasortert er et veldig flott bilde. Se det i boka. Det, og det er jo sånn, sånn som du beskrev her også, med disse som har skår, har fått slag, eller et, et egg som er sprukket, ikke sant? Som kan, kan være ødelagt. Og kanskje noen ganger så er det ikke helt ødelagt, men kan leve videre, eller være til nytte. Så, så det er liksom alle de nyansene som jeg synes du får fram og beskriver så godt. Det er veldig sånn poetisk, da. Så det var kanskje også grunnen til at vi tenkte at det er helt naturlig å ha med noe poetisk i boka, og la til det. Og det var jo det i den forrige boka også, vært i noen flere av dine utstillingskataloger, så har det også vært diktere som har bidratt med sine dikt, da. Ja, jeg har jo ikke vært flink til å uttrykke meg med ord, så derfor så, så blir det jo med billedspråk i stedet. Ja, det er jo kjempegøy når disse kan møtes også, tenker jeg, og utfylle hverandre. Så man kan liksom forstå det på forskjellige måter. Veldig godt skildret. Er det noen flere? Her er den til, vet du. Kan du komme hit, fordi jeg har ikke så lang ledning. Jeg er jo en gammel nabo, blant annet. Og, nei, og altså, det, dere snakket om at disse bakgrunner, at det er svarte bakgrunner, og at det er ofte ensfarga bakgrunner, men det er jo alltid en veldig sånn dybde i den fargen. Det er ikke Jotuns hva skal jeg si, vårgrønn fra Jotun. Det er noe annet, altså. Og så synes jeg også at at du lager så veldig, du er så veldig god til å lage form, altså dybde, disse potetene er runde, for ikke å snakke om disse egga her, de er jo helt det er ingen spøk å male et egg. Det er kanskje noen som har prøvd det, jeg vet ikke, men det. Så jeg synes mye av det håndverksmessige, det er liksom, det er veldig fint, altså. Det er min. Så jeg vil bare si det også. Ja. Veldig fin kommentar. Hvis det er andre også som har, trenger ikke være spørsmål, men kan jo være noen kommentarer, noen som har lyst til å legge noe til som de har opplevd, eller ja. Du sa at ungdom er håpet. Det er jeg helt enig i, men du er også en veldig fin forbilde. Jeg er veldig inspirert av hva du gjør, men også at du sitter her og du sitter så, så forteller så fint. Og det er håpet også. Takk for oss, ja. Ja, det er mange som er imponert nå, Meta. Og jeg tror det er også det å på en måte få se helheten i altså alle de tiårene, ikke sant? Noe fra hver, at man får det store tilbakeblikket da, på helheten. Det er den store verdien i en sånn retrospektiv som man ikke får når man stiller ut prosjekter eller har på en måte et fokus. Her er på en måte fokuset på hele kunstnerskapet, og det er en helt annen sportsgren enn enn denne smale utstillingsfokuset da, som, man, som kanskje handler om et spesielt prosjekt. Så veldig fint altså, å få den helheten. Og vi har vært også veldig heldige for at vi har fått utlånt en del av de verkene som står i offentlig rom. Sånn som bak oss her, så er det som henger i, til vanlig på Ibsenhuset.
Og der har jo folk gått fram og tilbake og sett på det i årevis. Og det er noe også når man tar vekk et bilde fra offentlig rom, så skjer det noe, ikke sant? Da oppdager man det på nytt. Man kan bli litt blind på kunst i offentlig rom, men man merker det veldig godt når det er borte. Og det var også veldig vanskelig å velge bildene til denne utstillingen, for det var så mye å velge på. Og jeg vet at det er noen som er skikkelig lei seg for at det var noen som ikke ble med. Og sånn er det litt med disse utstillingene, at det er litt sånn kill your darlings. Men vi må prøve å finne en god helhet, og jeg tror vi lander på et godt utvalg, men det går alltid sånn å velge noe annet. Så vi har jo også dette lille velvet vårt da, her i banken. Og der går det an å titte inn i skattkammeret og se noen ekstra bilder. Så det må dere gjerne gjøre. Mm. Og så har dere vel hatt en satsning på skoleelever, kulturelle skolesekken, er det det? Ja, vi har alle åttende klassene i hele Skien kommune. Så det er langt over 500 elever som kommer, og de har fått gjøre, vi har på en måte laget en del av disse formene til Meta over til puslebiter nesten, som dere kan se her ute. Og da kan de flytte de rundt på monokrome flater og teste ut hvordan det er å komponere. Og det handler også litt om å snakke om symbolikken. Man kan bli veldig fascinert av Metas evne til å male, hvor imponerende flott det er malt, bare det. Men det er også en veldig vanskelig oppgave å velge hvilket motiv er det man skal male. Hvorfor det? Hvorfor tar man det egget? Eller skal den poteten være sammen med et egg, eller en lyspære, eller en vanlig annen pære man kan spise, kanskje? Eller, altså, Meta er veldig god på komposisjon, og vi snakker mye om det gyllene snitt. Vi snakker om symmetri, noen ganger har du det, ikke sant? Og her er det mange paneler som står sammen, hvordan er det komponert? Så elevene lærer ikke bare at du må være innmari god til å male, men du må også lære deg hva du skal male, hvordan det skal males, og hva det betyr egentlig, disse tingene. De er litt sånn rebuser også, noen av de der, sånn som du sa med de putene med ting oppå, noe hardt mot noe mykt, ikke sant? Hva skjer der egentlig? Så vi har veldig fine samtaler, det er Linda her på senteret som har formidlingen da. Så det er veldig gode samtaler, og veldig mange morsomme komposisjoner. Det er nesten sånn at jeg har tenkt sånn, kan Meta egentlig bare male en av de komposisjonene som en av de elevene har laget? Blir det litt sånn Meta, Meta, Meta? Eller? Så det hadde vært gøy da. Mye ideer. Ja. Vi kommer ikke til å bli ferdig med deg på en stund. Disse bildene kommer til å leve videre. Har vi et siste spørsmål? Ja, eller en kommentar? Jeg kjenner jo Meta fra en god stund tilbake. Men de to bildene bak her, Meta, hva vil du si om symbolikken der, siden symbolikk akkurat er nevnt? Ja, der synes jeg vil vise at et egg som er så sårbart kan være så sterk, kan også ha styrke til å og slå gjennom. Og det røde, det er jo, har jo fått et støt, så det er jo skadet. Så det er kontrasten mellom de to, det utgangspunktet de hadde, men med den sårbarheten så kan en også klare å vise styrke. Men jeg har også tenkt at et hull i et egg, det kan også bety nytt liv. Det kan være at kyllingen har hakket hull, og så kommer det videre. Det kan være begynnelsen på en god omelett, for eksempel.
Det kan også være. Ja. Men da må det jo mange. Ja, jeg tror vi omtrent ved veis ende. Hvis det ikke noen siste kommentarer. Meta kommer til å være her, og hvis det noen som fremdeles ikke har kjøpt boken og har lyst til å på en signatur eller en liten hilsen eller noe sånt, så går det an. Så jeg vil takke dere begge for en veldig fin samtale. Du fikk fram veldig mange fine poenger, synes jeg, og tok oss med på en reise i Metas liv, og fikk fram også kanskje en del av de prosessene som ikke har vært så mye nevnt i boka. Men det er jo veldig spennende å høre hvordan en maler arbeider. Så tusen takk, Grete, og tusen takk, Meta.